Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Distance Challenge her I dag. Det jeg har gjort til nå, det så dere jo før den episoden her startet, at jeg har bygd en ny stue til Snøhvit og Askepott. Og det jeg tenkte at vi skulle gjøre I dag å fullføre de her ambisjonsmålene til Askepott. Så da skal vi da få sølv på et middagsselskap. Så det vi trenger da, det et spisestuebord. Da går vi under overflater og spisebord, og så vi kan ikke invitere hele bunchen. Men vi kan invitere noen av de I hvert fall. Så da tar vi den, og så eller kanskje vi skal ha et annet bord, kanskje den. Passer kanskje litt bedre inn. Komfort, spisestuestoler. Hvilken skal vi ta? Vi kan ta... Vi kan ta den her. Slik der, og så skal jeg bare deaktivere den. Sånn altså. Det vi da gjør klokka bare 12.44 på en fredag, så vi kan vente til det blir litt senere, så da kan vi rydde opp. Og så du kan først og fremst gå på do, det det på vei til å gjøre der. Flott! Og så kan du gå og male et stort surrealistisk, for det det hun flink til. Feire bursdagen til Askepott med et superfett bursdagsselskap. Det skal vi gjøre I dag. Kan du rydde opp den der? Du trenger ikke å gjøre lekser, for nå det for sent.
Hun vil vel for så vidt gjøre det, men jeg tror nok at vi dropper det. Kan vi rydde opp den? Og så tror jeg at hun er nødt til å gå og ta seg lur etter det. Hvem ringer? Morten Jakobsen lurer på om jeg vil treffe ham med seg. Nei, ikke akkurat nå. Vi kan treffe ham etterpå. Men vet du hva, jeg tar også klipper til de har stått opp her. Planlegg et sosialt arrangement. Kan vi kanskje gjøre det før vi... For klokka ble plutselig 20:45. Klokka gikk veldig fort plutselig her. Skal vi se middagsselskap, prestisje. Bert er Askepott. Og så kan vi ta Snøhvit, Lystig, Produsent Minsten. Vi ser hvor mange av... Nei, Else er ikke en av oss. Ja. Var det alle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mangler 1? Ja, 8. Derpy Castle moment. Vi er catering, så vi trenger ikke det. Så har vi den her. Kan du sette på bursdagslys? Og så lager vi en salat av det hun ville lage. Står ikke salat her? Ok. Der var det. Partystørrelse. Kan vi sette på... Hva er det du vil? Tekstnød. Jeg sendte en tekst til vennen min, men jeg fikk ikke noen tekst tilbake. Og det har nesten gått en time, tross alt. Skal jeg sende en ny? Ja, det er nok lurt. Best å være på den sikre siden. Nei, vent til du får svar. Vet du hva? Det kan nok kanskje være at det er en grunn til hvorfor hun ikke får svar. Det kan være at den andre er opptatt. Eller at... Men det er jo vennen, så vet du hva? Vent til du får svar. Herregud da. Byttestasjon, hva er det vi vil høre på? Heismusikk. Det går bra. Oh, herregud, hun bruker lang tid på denne salaten. Aggresjonskontroll. Noen ganger blir jeg så sint at at jeg ikke vet hva jeg skal gjøre. Hvordan skal jeg få gjort ting når jeg ikke... Hvordan skal jeg få gjort ting når jeg ikke engang kan... Dra på trening, snakk om... Å, herregud. Altså, alle ordene her bare stokker seg helt for meg. Dra på trening, punch litt på baggen. Er det noe? Herregud, hva det som skjer meg? Kom til nivå 7 i oppdragelsesferdigheter. Nå kan Snøhvit hjelpe barna med behovene på en mer effektiv måte. Hun kan også påvirke barna bedre for å få dem til å gjøre bestemte ting. Greit. Der er du ferdig med den. Kan du slutte å være så egoistisk, og så kan du be til bords. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jesus. Kan dere sette dere? Der ja, flott. Men altså, nå sitter det jo 5 stykker her og spiser. Altså, hvorfor får jeg ikke denne her godkjent? Takk for oppmøte. Hva skjer her nå? Dette eller annet. Etter oppdateringen forrige uke, 7. november, så har det vært så sjukt mye tull.
Åh, guri Malla, vet du hva? Jeg tror jeg er nødt til å ta ut MC Command Center, for det her går ikke, for det den eneste måten jeg har inne nå. Da jeg tilbake, og jeg håper at det går bedre den gangen her. Nå har jeg tatt ut MC Command Center. Jeg vet ikke hva som skjedde I sted. Det bare plutselig så begynte det. Oi, jule gud! Jeg vet ikke helt hva som skjer med det blikket der, men vi kan prøve å få tatt et bilde her. Mm. Ja, hvis folk kunne sitte stille, så hadde det vært veldig fint da. Vi fikk nå I hvert fall ett, så det det bedre enn ingenting. Men hvorfor funker ikke dette? Det vi kan prøve på da. Oi, guri, hva skjer her nå? Blås ut lys. Ingen som fikk med seg det, vet du. Askepott ble eldre. Jeg har glemt hva hun skulle ha som siste trekke, så det jeg nødt til å sjekke ut hva Da går jeg inn på den pdf-filen her, skal vi si. Trykke. Hvor filer? Der filer. Chances. Nei. Spillmodus, ja. Live mode. Og så det bare bla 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 bla. Og Askepott. Ryddig og kokketrekk. Åh, jeg har satt og tog lat. Det var feil av meg. Ja, da får jeg gå inn I kasshullet ditt og endre den der. Kan hun være munter, og så ung voksen ansvar, ny karriere og uendelige muligheter. 20-årene best. Hun har fått gode manerer og ansvarlighetstrekke. Så det du kan gjøre nå da, fortelle to vitser. Vi må få sølv her. Flere valg, morsom, vits om politikere. Og... Kan vente deg, ja. Fortell vits om aper. Der vet du noen setter... Morten! Nervawinka! Please, du ut. Herregud, du ser ryggraden hennes. Tvers gjennom. Det ikke litt sånn småekilt. Ikke at ryggrader småekilt, men det var bare litt sånn ekkelt at det noe de har tatt inn. Ikke litt kult også? Du, kan du fortelle den siste vitsen, please? Hva det du driver med nå? Fortell vitsen med aper som tar 100... yes! Finally. Skal vi lage et gourmet-måltid? Det kan vi egentlig lage I morgen, tror jeg. Rydd opp. Og så skriver vi da inn Kas F. Og så kan vi ta endre simskaperen. Lava? F and Roy? Vi må fjerne den. Ryddig. Antrekkene hennes jo ganske like som alltid. Skal I alle fall være det.
Kanskje vi skal bytte antrekk på her nå. Vi kan legge til alternative antrekk her. Så har jeg litt å gå på. Vi legger til en kjole her, for eksempel. Så bare tar jeg en fargekode blå. Farge står der. Og blå. Og så, da har jeg fem forskjellige antrekk her nå. Da driver hun og rydder. Klokka allerede 3 på natta. Ja, men det vel egentlig ikke noe sånn spesielt mer her å gjøre. Vi kan jo lage det der gourmet-måltidet. Hva jo gourmet-mat da? Åh, det jeg faktisk ikke sikker på. Guri malle. Gumbo. Prøv å lage en... Jeg faktisk ikke sikker på hva gourmet-måltid er. Hva de definerer som det. Tenk på familiemedlem, og så tenker jeg på seg selv! What? Kom til nivå 9 i matlaging. Askepott har lært oppskriften på kyllingvåk og chiopino. Hun kan også gi matlagingstips til andre semmer. Kan du droppe og spise den? Den funket ikke. En sim som skal kunne lage et gourmet-måltid må ha matlagingsferdighet på minst 5. Vi har jo 9. Klikk på kjøleskapet og velg lage et gourmet-måltid og velg noe fra lista. Ja. Doi, den står jo der. Herregud. Ja, men da prøver vi oss på chevis og chips. En porsjon. Fikk ferdigheter i gourmet-matlaging. Med de nye ferdighetene i gourmet-matlaging kan Askepott lage måltider av høyere klasse. Ved høyere ferdighetsnivå, desto flere oppskrifter låses opp. Seriously? Ja, da går det over til snøhvit. Hvorfor... Kommer det opp som tegn på at det... Jeg skjønner ingenting, altså. Der er den ferdige. Oi, kom til nivå 4 inkulin... Men det står ingenting om at vi ikke har lov til å ha jobb. Vi har bare ikke lov til å gifte oss før Snøhvit dør. Så vi kan jo begynne innenfor matlagingskarriere. Du må gå på do. Og så tror jeg kanskje at jeg avslutter den episoden her nå. Da vil jeg takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!